lukka säga några ting om morgon. Ja. Enda togin. Det en elita av jörene. Det kan du sätta dig nu i, det kanske du vårt. Det en elita som helst kunna styra alla jörene. Tar det ha en agenda. Och den elitan har varit lunge. Det är något som heter The Club of Rome. The Club of Rome. Börjar jag alltid i 73 året, eller kanske inte förr. Men det är något äldre än så. Illuminati blev stående i 1600 näka. 1640 året. Det börjar ju i Europa, men så vill du ta intäcka Amerika, du vet. Och det som nu händer i det är att Amerika lukka som skansen för fria heimen och för frälse. Och disse mennene tar vilja egentligen hålla Amerika nyer. Ty torrara dreimur allt tjoa marxisma og allt tjoa socialisma. Tar man dama vel Kina, hendan elitan. Og tar man dama vel Tyskland, socialdemokratisma. Socialdemokratiskt, det ska vara, men så nek vald tja staten og styren og stjøtnen som møveligt, og falskene så jøvn som møveligt, og tar det ikke med at djeva öllum sosialhjálp, du veist. Og alt skulle arbeide sindur, det skal være så jamt. Men du ikke, og du kanst ikke, du ikke ratten der, du har ongan avgjera myndelaga at staten skal bestemme alt. Det er marxisme, det er socialisme. Det vil jeg der heva utom atlan heim, og tar må hala Amerika nye for at det skal hende, og tar vil jeg innføre et annet gjaldøyre, et alt tjaua gjaldøyre som utan røyfæ, utan pengalest, det bara talgilt, det som tar vil jeg hava. Og jeg vet ikke om det har sett det, men presidenten i Amerika, presidenter, 18 president. Tar limer og i nekka som øyder Skull and Bones. Skull and Bones, det er gonger også etter til Tyskland, Hitler stod i det. Alle generalene som Hitler hadde et detningabøyn, og så 2 bøyn som krossaust. At det er en deia-fixering, man iver opptidgen av deian, man egentlig tilbyr deian. Katolisismen det samme. Hitler var katolikk, og alle hans hakstu generaler rundt han, det var alle katolikker. Og Hitler sier sjálfur til at han hei byggt opp SS-ordanen etter jesuitiska mønstren. Han hei finnet det fra jesuiten. Bøyna han tar Hitler kom til valde, så hei han en personlig audiens vi pavan. Pave Pius at han. Pius han tudgen til et annet. Og også i underkruinen så kom paven av Hitler, og Hitler av ikke paven, det var tatt samstarv her. Og pava valgte stiga i Mussolini og Franco. Pava valgte stiga i og stola i Øtlands nærmest fyrir seg her. Og då sørst til, så kjøtt som en forsidig er kommet til i Amerika, så skal han iver at halse på pavan, og ta gjør det Trump òsne. Og nu visste det seg til at alle disse forsettene
hava gingi av jesuitiskun skúla. Obama, Clinton og Trump. Utbyggvin av jesuitiskun skúla hvordan det vi Trump, det vet jeg ikke. Jeg vil bare si at det er bedre Trump enn Obama og Clinton og alt annet, alt hitt patje. Men disse her løyerne elitan så snilt at tar støyra begge demokratene og republikanerne. Tar hal og strengner bavemennene. Og nu hever pendulet svinga så lenge til vinstru så lenge at hui, og nu svinga det til høyre, og tar vilja til. Tar vilja heva fascismo. Jeg skal ikke si at Trump en fascist, men tar gonget han veien, og folket vårt, og tar vilja heva sosialan eufri, tar vilja heva borgarakrudj, tar vilja heva at alt skal være heisen. Tar skapa kriso, trygt du et løy, tar skapa, tar volda kriso, og tar heva langt og løsnina. Og løsnina kommer, tar utspeklera alt åren. Titta saman vis den koronatvattelen. Krisan skapt, og krisan er leisgiven fyrir at tar skulle komme vi en vaksin, som gjelder 70% av falskene av hjørne. Og altså, en pastor av sin sammansetningen og disse vaksinasjonene skal nok bæse disse virusene som tar av skapt, og så enda det. Men så du også finner gift ute, du blir forgift av det, ta. Og så kanskje ikke dodge atler, men det blir så godt som gjelder. Og tar øytra øysene gjørende. Det var som du sa til at flikkvarer som flikkva, det en føyd kvoid strupa, du vet. Og vi først, som av det klart, du sa at han flikkvarer for her, og du vet, som det var en gang, så bare fullt, det bare krossa, og så sprøyes det til, og luften dugger av. Og vet du hva det er? Det er gift. Det var tankar som flikkvaren. Det er som en flikkvar som bare flikkvar for at leisgjeva det her. I Vratland heimen. Og så kommer det ned i atmosfæren, og det kommer ned i hjørene, og det dolkar alt, men det er vi atlan. Det er så at alt som grør hever gift og især, kreftelvande og anna. Tøy at tar tankagång til her nekvarnek falkahjørne, vidden for å drepa sender. Tar satanisker. Elitan luciferisk, tar tilbya Lucifer. Og i 1924 blev nekker støynar, sånne høye støynar røster i Georgia og i USA. Forstanda akkurat som tar hava vi akkurat vi ankran av goda gjerra. Det var røster akkurat som tar hava akkurat vi ankran goda gjerra. Men så stendur tekstur av her. Og ankrar tar øyda The Georgia Guidestones, tar du røster i 1924. Og her stendur til at folketalja hjørne skal fåast ned en halva milliard, og skal haltast her. Nu vi til 6,5 milliarder hjørne. Tar vil heva folketallet ned halva milliard. Ned halva milliard. Så skal onkur dodja. Og til teater vilja. Og 2004-2005 til her alai, ta blei en nudje flova til bygder i Denver. Og minnskruttur, øyla mystist, løgndarfullt. Men sådjandi og fætandi folk har vi rundt hukt etter snir. Det alt krutsk, og det deie, men det er symbolikker ut i. Det er færa så jøkken da, og det er sast hva det atla.
Det sast hva tar atla. Og så var det en som heter General Wesley Clark, en general i amerikanske herren, som hei vært øyla vel vid eliten at vårt, og han visste, han har finnet inside information, som han sier. Og så gjørte han et intervju gjørt vi han, og han var syntes sånn latter på det, og domte ganske vel til vatasleie, jeg vet ikke, han virkar syntes avvirskaver, og han begynte så å si syntes for negv. Etla var det atla, til vi først elitan sånn at tar sia hva tar atla, men så likevel, så har han masko. Men tar damer vel å si det og si det ofta, men i symbolen. Og i filmen til Hollywood. Helt fra tuljan i halvfemsen vurste der til, og i film, 9/11. Atter og atter og atter. Det var ikke Osama som bomba i tvøybora-tårnene. Det var amerikanere sjálfur. Ikke tar gau, ikke tar demokratisk valgt og endelig, men hentan her elitan og det som tar kalla for deep state. Men deep state elitan. Og hva det tar? Det Rockefeller, Bilderbergs, Kissinger, Club of Rome, og ikke minst jesuitaner. Og pavaner, men pavaner jo jesuitar. Eller paven som nu jesuiter. Og pavaner atler har vært kvært frumurarar. Bretska kongshuset også nyast nær. Ja. Ta vil hava folketallet fra 6,5 milliard ned om 1,5 milliard. Det merker at 73% av folkene av jorden skal drepast. Og tar drøm om krutsk, tar vilja krutsk, tar atla krutsk. Til det utrolige til at tja tøymon, som øyene rævlig av pengen som kunne få krutsk i le, tar standa bare røykar i 18 av det høyla. Tar sida ved pengen og tar lena pengene og tar blir brukt og land fadla og tar fara inn og tar innteka naturrugedømmen i uisen landen. His nere General Wesley Clark, dette var en av sørst i 50-en, eller midt i 50-en. Og han sier til, jeg tror ikke hva det hendte, jeg var her til en fund her, og her var en taler, han sier, når han påser vi en som var limrusner, som fikk alt av vite hva det atla av. Ta høyde der, han sier, vi får krutsk ved Iran, så var det Syria, først Afghanistan, så var det Iran, altså det var Iran, og så var det Syria, og så var det og så dø. Og han nevnte 8 land, som tar strategisk bare atla å teka. Og så mennene så under og delrenter at for å få amerikanske folk visser, så viser det alltid akkurat for å få folk å røyse opp og vilja, vi må fære at verja demokrati og verja okkon, og nå fære vi alle krutsk, for å få ta møyne i Hermannen halda til at han gjør noe godt, og bergast vi som hjärsta, men til alt liken. Ikke land hever nekran tog låp i Amerika. Amerika hever ikke gjøre nekrastane. Kvart i Korea eller nekrastane her som drar av verja demokrati. Det er slett ikke det gonger ut på. Det som gonger ut på til å rena og veksa sutt velte. Amerika heldte til at det kunne være av hver plett og hver hjørne av hjørne, men ikke rett til å gjøre neka som helst, men det kunne alt.
Men det er ikke til at han mange amerikanerne er under. Men det er noen krefter her at han fyrir som hava kapra Amerika. Og det er særlig i Jøgn Vatikanet, jesuitaner, tar færa ut og tar infiltrera og innteka og oppkjeipa. Rockefeller tar fyraner øya bæra, du vet. Øya bæra, altså, du vet, en stauran part av New York, og tar øya alle stauro firmaene, bilfabrikkene og ditten datten, du vet, tar veksa bæra, tar øya bæra og oppkjeipa, og Bilderbergs og alt det her. Her jo, tar sier at det er cirka 300 menn som største styrer ødelen heimene. Og tar ikke møte å få ankrar tarryggast i Saudi-Arabia visser. Tar ikke møte å få løyerne i kommunistaflotsen i Kina visser. Og tar skulle bare fære inn og organisere frumurere låser og få alle disse mennene være limer her og Sverige øy og lette dem være øyne i sånne. Og videre jo et annet land og ha en æra politiska skipan, tar jeg talt han, men vi skulle ha under teppen og skulle vi kunne være forbundet og kunne hala alla strengur og egentlig styre öllum på tammatan. Det er så løsner det gong fyrir seg. Og nerven, rauten, sentret, det Vatikanet. Stadig vekk ut det. Tikk hva det tid. Chemtrails, nu helt om vi være fullstendig blivnan i Ørvide. Nei, jeg ikke i Ørvide. Og jeg sa vaksinasjonen ja, tar jeg gjøre vaksinasjonen mot hæsen patnasjukdom, og du skal få hæsasprettene. Det har godt vært at akkur fra byrjan, ja, at atlanen og motivet har vært rønt fra byrjan, men først at du etter Bill Gates, jeg har ikke klipp, men det er ting som jeg har hørt nå søstene. Jeg tar tåsa vi han i en tøyma, og så sier han, ja, at aller helst færa dessøtter å komme, tar skapes av dessøttene, og her var så at det her vaksinasjonen klara. Ja. Men det er jo øyla nek dømer om det at bøtene kommet til, men det er ikke folk, så det blir vaksineret, og en av viket eller tver søttene så blir de sjuk. Lamma i et eller annet, du vet, autister og alt sånt, det har man øyla nek. Og det er årsaket av oss nere vaksinasjonen. Og et annet som jeg har hørt, det er at tar køyre alt møvelt og isa vaksinasjoner, eller isa vaksiner. Og det er det at det skal døyva befolkningen, og det er stoff ui her som lakka av stoff ui hjernan som tar sida elva evigangsaktighet, du vet, for jeg dulma slukfalk. Til for at alt skal bodjas under tøymon, du vet. Det eneste evigangsaktigheten jeg kjenner til, eller vet nek om, det hun innenfor islam, og det var ikke noen stoffer i kroppen å gjøre, det var alt ved Koranen å gjøre. Jeg kjenner ongan evigangsaktig av kristna. Så at det var ikke noe stoff i blånen eller hjernen å gjøre. Så jeg skal ikke om nekka stoff fra Bill Gates eller nekka vaksinasjon av nøkens lege. Heldur skal jeg aldri flippe til løvnen, eller være kort i fangsel. Jeg bør ikke mye fyrir snir Big Brother. Så det et annet kommer fram til det at
Heter en liten äldre kona som arbeider under FEMA, FEMA, Federal Atlanta Emergency Agency Atlanta i Amerika. Det allmäktigt och tar av byggt nu 250 FEMA-leirar runt om i Amerika. Och tar sig att vara till taj i kanske i en krukstøv eller i en hvis onker naturkatastrofe henter. Og kvært her er en 600.000 risavaksnar plastikkister. Og i hver en leire dvorst. Plass til halda fyra kroppar i hver. Og så kommer det ut andre ting som der atla. At egentlig det planeren en luknande planer som Hitler hei. Tøyne av som falkon. Hvis du heldig til for lengt ute, så du totalt lengt ute. Så har du ikke, du har høtt i sanden, hvis du ikke tror at det kan hente i okkara tøy. Det hente bare nå 40 år siden det hente. Og i Tyskland, midt i Europa. Og det ble utført bare i Poland og alle Kroatia og alle stedene. Folketøyningar hentar bare i Armenia og Rwanda og alle mulige stedene og i Nudjartøy. Det som der atla og tar av bestilt under Obama ble 30.000 giljatiner bestilt der og dølt der ut. Tar boja bare etter krisene og så skapar der krisene. Og så skulle familier og alt døyla, sundur, og hvis du er smittet, og så skulle det tidsen ved valg her, og så sånn venja der okkur til at tar skulle kunne færa vi faktisk noen diktatorist, og lesa det inne, og kanna det, og det endar vi avhøyring, og det som det egentlig under Vatikanen, det en inkvisisjon, pøyning og torturer, og hvis du ikke avsider av ting og ganger under tørre premisser, så vil du torturere og dripen. Og tar vil jeg tøyne ødelen jøtene, først og fremst, men tøynast òsni tar man evangelisk kristne og øren balkon. Tøy at tar sutja fyrir seg og en ljøsa framtøyt og vorst. Vi av som balkon og av som tinkun utruddeie. Og ja, hatt det og stått om det som gong fyrir seg. Jeg kunne snakka og brodera og sagt alt møvelig. Men hette det som sånn her har tidsi saman og skriver meg lukka 9 eller lukka som nokre viktige ting som jeg vil ha til å vite her i morgen. Men den konan som jeg nevnte der som er i arbeidet FEMA, hun sier til han at hon ble spurt ver heimeren nekande til han sami at han har korona. Hon sier nei. Nu for at det kom ut vid vaksna sjøvnen, og hon ver til nekva sånne frilestrar, det var hemmeligt, men nu hon ikke arbeidt under til FEMA siden 2005, 4-5, og nu hon byrja bli gammel, og hon vil komme ut vid sånne tingene. Hette en frelst tryggvante kona. Du kan tykke etter ned inn i Israeli News Live ved Steven Denoon. De tåsa vi så kona. Og hun sier at det som er bare Rockefeller og Kissinger og elitan, men øysene ST tar det på samme måte. ST nere i Bryssel og i New York. At
Nu kommer där du vet hemmen vi fastlast och fristor och du släpper inte att flytta det frukt för du fast en vaccin och här är det ett möjligt stoff för till att du vill gelter. Kanske är det så att det gelter ganska du vet inte öll men att av procentdel 3-4-50% i Latlanda. Men så är det också stoffer i här som dulmar det och gör det vojkan. Gör det passiva. Så snackar jag om att det för att komma ära kriser här för en annan vaccination att komma. Som kom att bryta befolkningen eller folket åter ett nästa steg. Och så kom en trea som inte var en vaccination men som är en särlig sprøyta. Och där råknar hon vi hej akkurat vi och det var Josens märke det kan vara om det för vara men det är in i händerna. Men det är en sprøyta vi en stoff som det är otroligt. Men det är tar arbete på att här 23 år och att avpröva och detta ger folk till vad ska man ska säga. Jag tycker det är andar ute. Men det tar som att det är hybrid att det är något som kommer in och ta läxt och ta blir till åt vi tunna psyko nervsystemet och vad du huxar. Och det ger det att du kanst vi att se eller tanke eller kommandera du varst sjönapna tändra du huxar bara sjönap tändra så tändrar det. Bilar starta så startar den. Allt blir till åt. Och det är en parstvis ner 5G och ta nästa att tar alla gera allan heimen så saman knuttan och hava till in i oj okkon att vi är pastor av öllum. Det kallas det för IT. IT haldi deuter. och bara säga där till att ta är så mycket hötti av Mark Zuckerberg egene och ta är så mycket allan hans utstrålning hans psyk och hans vad är det här? Alltså han är inte helt människa. Här är akkurat just vi hans åt landa. Här är akkurat in i oj honom som jag vill inte säga över människans litt, men som är utanför människa. Och som är anna än människans litt. Anna än människans litt. Alltså man ser här som han är, man kan gå så till andra folk, och hade bara folk. Så svarst du han. Alltså är han en du förstår där kussi ein rumvera kunde se ut vad du ser såna filmer det alltså det säljer egna här akkurat är lättast att landa digitalt vi egna hette det som där arbetar vi hette det som där arbetar vi så det kan vara att Josens märke verur hur länge framme att det är jag vet inte jag tycker det nog sån är egentligen är det allt klart och som säger där tar skapa kriser för att kunna komma vid såna lösen och tar boja bara när lunch till befolkningen eller till folk är så desperat att det tar mot kvarjen som helst. Och ta här och där finns det här in som de vill få in. Och tar sitta här uppe i tinten och vi alla makten och vi är någon struktur och
tar sitter overst og en trykant, tar vilja for alt I verden ikke missa sånne posisjon og sitt valg. Tøy vilja der halda falskjen og nirre og kua og bort, avvidande og alt det her. Det tanken at han fyrir det. Ja. Men Djævsens merke kommer så at inneholde det her at du først ikke kan kjøpe eller selge utan du først det her. Og det et eller annet som kommer ui høyre hånd, men øysene som ui enden. Om det vil kort inn enden, eller det kommer inn I kjøpen håndene, og at det ui enden, det vil si høylanden. Det kan merke til at hun høyle ta knutter til nekka. Og henne konan, du vet, nekka, vi kan si, en maur telto. Altså, man tar seg om in the cloud I det, du vet, at alt in the cloud. Det alt du vet, oppi Google, som man sier, da. In the cloud. Og det ikke Guds skudj, det ikke Guds dårdarskudj. Nå, det Satans rykje. Satan fyrrøyga seg alt det her. Og hun sier til at den tredje sprøytan, som tar atle men henne skulle ikke ødel få. Henne skulle bare avvis få som bodja seg fyrir av sin tinkun. Hvis du ikke bodja det fyrir, så det utanfyrir. Men det kommer å være så at du utanfyrir, så kan du ikke. Så at det Djævsens rykje. Hvis jeg det rett som hun sier, hvis det er så, tingene brøytas til vårt. Men nu viser det seg at her ikke bare vi kjeiping og seljing å gjøre, men øysene tøyn atlan tøyn person, tøy det. At det stender, du vet, at han som teker det her, han skal drekke av røye vune gods. Stender ui Åpenberingen første. Åpenberingen første, 13. And the third angel først King James skjer. Jo, nøy. Ja, la meg lese ur henne hjelter. Fyrsta nutje åpenberingen, og hun tredje angelen fyllte taimon, siande vi herrar rødd, nekar mevor tilbye djaure og mynd hans, og møttekje merkje hans ui enne sutt, etla ui handsøyna. In same skal drekke av vøynen av vrøye gods, som vil helt ut utan blanding inn I byggar hermavrøyes hans, og han skal være punslar vi eldig og svavelig og nærvere henne høyla av ønkla, og I nærvere lamsins. Teker du at det sort forbannaver? Så lett ikke John MacArthur eller nekran kalvinistiskan klotta kom og si at det nekra lign. Guds ord sier at her, hatt det sannløgjen. Så det kommer ikke bare av kjeiping og selging å gjøre. Det kommer å brøyta hvor du erst, og det kommer å avvirka og simpelthen hvis du at og det kommer å føre oss impulser og kommer å downloada liksom, og avvirka til en tank, du kommer å høyre. Hvis du hoksa for kjært, så kommer du å høyre at du var fra hese her maurteltene. Og hun kommer at du kommer å høyre og til en underbevissthet, ting. Og et annet som hun sier til at altså ting som skulle rettløye det, du vet, ta du ikke langt til en egne. Ja. Og dette kommer å søtja, dette vil system, som kommer å søtja
8 som øynekvøren feilar. Hvis du har hjertet feil, hvis du har nekka som helst, så vil du kalla over inn. Vi sitter her og skipan her at jeg og feilar i kroppen kjatt her. Jeg minns ikke hvordan det er, det var akkurat, hun kallet det akkurat hydro, og et eller annet, gel, og et eller annet. At det kommer inn, og det vekser, og det blir til, og det brøyer seg. Og det inntekker, eller det blir til 8 vidt det. Det blir til 8 vidt det. Eller vidt han som møttekker det. Så hvordan langt fram i at her det vet jeg ikke, men trygg vi snir, jeg trygg vi tog. Jeg trygg vi ødlom til alle ringast om at det falt skjer. Og jeg ikke så bla og bøtter, jeg har ikke høtt i sanden at jeg ikke trygg vi tog at slukt kan hente, og jeg okkara tog. Og et annet, jeg vil nevne til Øysten, Arne Fert Larbois, som helt færre nå. Til at i 1140 var en som Malaki fra Urlandet, en biskopur som gjør det en affær til Rom. Han skulle møte pavan som tar vær. Hvor han var og ikke om han var personlig tryggvande, det var ikke slett. Jeg var ikke ans fyrir det. Men jeg nok til, jeg sier ikke til at ikke personlig frelst folk kunne ha vært innenfor det katolske kyrkjene, så 600 år i hun har funnest. Visst det var det til. Men han fikk en sjøvn og en åpenbering av ødlun. Han skriver det nye, han sa det som linjer av tekster som kom til sånn. 112 paver fra ta av inntil den sørste. Francis, som nu pave, han var nummer 112. Vi tar sørste pava nu. Og så skriver han til at medan den sørste paven rævur, fer katolska kyrkjan at utføre sina sørste ransan, sina sørste inkvisisjon. Og hvordan det? Ja, det er ikke, tingene brøyt, det er ikke som det var å ta. Men nu det mer kamuflera. Altså, tar drepa folk vi har sprøyta ting og flikvaren. Tar drepa folk vi vaksna sjøvnen. Og tar kunne få folk til at fatla bare ved gjelda en større part av falskene. Og ditten og datten og ditten og datten. Og vi har skapet kriser og holde folk inn av leirar her som tar, ja, men det er for det beste. Altså, vi gjør det for å bjerga det kun. Men så vil det tidsen øyn og interrogera i og torturera i og som bare dripen. Hva han blivet av? Det var en sluk krise her, det var slukt avskil ui her, og i 2 år, det var det som øyder enskund martial law, at ja, så nødt folk blev vekk, altså det var sånn avskil, det var slukt skjøta rui av gøtten, at man ikke vet. Men det var det egentlig tar som drev på deg. Og en større part av falskene. Hatt det, gjør så vel.